Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny tips og triks video her med meg i dag. I dag så tenkte jeg skulle vise dere, etter ønske fra dere, en video der vi viser de hurtigtastene som jeg bruker oftest. Og etter hvert vil jeg også ta på meg de som veldig generelle. Hurtigkodene jeg bruker som oftest i byggmodus. Så hvis vi da starter da med første kode her som jeg bruker da for å fjerne det her rutenettet. Da trykker jeg da på G på tastaturet. Da fjerner jeg. Hvis jeg vil ha det tilbake igjen, så trykker jeg på G en gang til. Så som du ser her da, så kan du da både fjerne og ta tilbake rutenettet som du selv da ønsker. En annen hurtigtast som jeg ofte bruker å forstørre og forminske objekter i spillet. Hvis vi da starter da med forstørrelse, så trykker du da på det du for eksempel vil forstørre, eventuelt finner det i byggmodus. Og så trykker du da på Å for å få forstørret det. Du kan forstørre det ganske mye, for å si det sånn. Hvis du vil forminske, så trykker du da på den ene knappen som rett ved siden av Backspace. Da vil du da kunne forminske objektet ditt. En annen hurtigkode jeg ofte bruker enkelt å få skiftet farge. Som du ser her da, så kan jeg da skifte uten å måtte plassere objektet. For å få til det her, så trykker jeg da på plusstegnet på nummertastene mine. Det som greit å huske på her, at hvis du taster på den plusstegnet, der hvor du også kan få spørsmålstegn, så vil du da bare zoome inn i stedet for å bytte farger. Så nå må du da trykke på den knappen som et rent plusstegn. Hvis du har et tillegg på tastaturet ditt, så vil du da kunne bytte farger. Når jeg ønsker å fjerne noe, så kan jeg da enten velge å trykke på knappen, eller så trykker jeg da på knappen K. Da vil jeg da få opp slegga sånn at det da enkelt å fjerne ting her. Jeg bruker også veldig ofte knappen E. Det da knappen for å kunne klone forskjellige ting. Til sist så har du da knappen R. Den gjør at du da kan endre farger på allerede plasserte ting. Så hvis jeg da skal ta for meg litt mer sånn generelle ting, så vil jeg da først og fremst starte med det mest basice. En vil gi deg vanlig hastighet på spillet. Nummer 2 vil gi deg en høy hastighet på spillet, mens 3 vil gi deg ultrahøy. 0 eller P vil pause spillet. For å enkelt kunne gå opp og ned i huset ditt, så trykker du da på Page Up eller Page Down for å gå opp og ned. Du trykker på Home for å få opp veggene, eller så trykker du da på N for å få dem ned. De kan da gå helt ned som du da ser her nå. For å zoome inn eller ut, så trykker du da på pluss og minus. Pluss vil gjøre at du zoomer inn, mens minus gjør at du zoomer ut. Eller så har du da en annen måte å bruke piltastene på for å gjøre om kamera. Det å da trykke på V, A, S, D. A vil gjøre at du går den veien her. D vil gjøre at du går den veien der. S går bakover, og W går fremover. Mens du i levemodus, så har du også flere forskjellige juksekoder som du da kan bruke. Trykker du på G, så vil du da få opp ambisjonen til simmen din. I vil gjøre at utstyrslista di åpnes. J vil gjøre at karrieredelen vil åpnes. L vil gjøre at ferdighetene åpnes. M åpner kartet, sånn at du enkelt kan reise. O viser behovene dine. R viser forholdene simmen din har. U viser hva slags klubber du med i. Og Y viser simologien til simmen din. Trykker du på mellomrom, så kan du da enkelt bytte mellom de ulike simmene. Det du også kan gjøre at du kan høyreklikke på den simmen du ønsker å bytte til. Da kan du enkelt endre de ulike simmene her. Og hvis du da høyreklikker på bildet av simmen, så vil du da kunne følge den simmen bortover her. Da går vi inn i byggemodus og viser de generelle kodene som du kan gjøre der. B vil gi deg veggverktøyet, sånn at du da kan bygge vegger. E vil gi dråpetelleren, sånn at du kan enkelt klone forskjellige ting som du finner inne her.
Hvis du da for eksempel enkelt vil ha tilbake til den vanlige pilla, så trykker du bare på H. K gir deg som sagt slegga, sånn at du kan fjerne forskjellige objekter. Ctrl Z gjør at du kan angre det du har gjort, mens Ctrl Y vil gjøre at du gjentar det du nettopp gjorde. For å endre hvordan lyset er ute, så trykker du da bare på L. Så vil da lyset endre seg ute fra dag til natt og natt til dag. R gir deg designverktøyet, sånn at du kan endre forskjellige farger på objekter. Trykker du på T, så vil du få fugleperspektiv på tomta di. Trykk på T igjen, så får du da vanlig perspektiv. Ved å trykke på U, så kan du da flytte tomta som du selv ønsker. Som du da ser her nå. Nå er det litt begrenset med plass her, så det er litt begrenset hvordan jeg får flyttet det her. Y vil gjøre at du kan flytte alt som er på tomta. Så kommer jeg igjen tilbake til det her med å forstørre og forminske. Og vil gjøre at vi kan forstørre et objekt, mens skilletegnet gjør at vi kan forminske det. For å kunne heve ting opp i lufta, så er det først og fremst viktig at du har Move Objects aktivert. Så når du da har aktivert den, så trykker du da på det du vil ha opp i lufta. Da holder du inne alt, mens du da trykker på 9 samtidig. Jeg anbefaler at du gjør det på den måten her, med alt pluss 9. For det som kan skje er at hvis du har lagret et kamerapunkt, og du bare trykker på 9, så vil du kastes et helt annet sted, sånn som her. Så hvis du da har hevet et objekt opp i lufta, men så finner du ut at det er egentlig litt for høyt, så trykker du da bare på 0 for å kunne senke det igjen. For å kunne få halve fliser i stedet for hele, så trykker du da på Ctrl pluss F, så vil du da få sånne fliser i stedet for. Og for å da få bytte tilbake, så trykker du da igjen på Ctrl F. Trykker du inn alt, så gjør det at du kan få fri flyt på det du prøver å plassere, i stedet for at det lugger sånn som det gjør her nå. For å kunne rotere enkelt, så trykker du da på enten komma eller punktum for å rotere. Har du numpad på tastaturet ditt, så kan du da trykke som sagt på pluss for å kunne endre farger på objektet. Det funker også med minus. Holder du inne shift mens du har på begge verktøyet, så vil du da kunne få lage rom. Som ser her, så fort jeg da slipper shift-tasten, så endres ikonet over begge verktøyet. For å kunne slette vegger, så holder du da inne kontroll, mens du da drar over der hvor du vil slette. Holder du inne shift pluss kontroll, så kan du da slette alle vegger innenfor den firkanten du lager deg. Når du skal male vegger, så er det noen juksekoder som kan brukes. Shift vil gjøre at du kan fylle det valgte rommet med det gulvmønstret eller det veggemønstret du ønsker. Som du da ser her nå. Holder du inne alt, så vil du da bare fylle en flate. Så shift, fyller hele rommet, alt kun en flate. Så for å da enkelt kunne hoppe mellom de ulike modusene her, så taster du da F1 for å kunne leve livet, F2 eller 3 for å komme til kjøpe- og byggmodus, F4 vil åpne galleriet, mens F5 vil åpne verdensadministrasjonen, sånn at du da kan gå ut i byen, for å da kunne for eksempel skifte familie du spiller med. Trykker du på ESC på tastaturet ditt, så vil du da få menyen, der hvor du da kan bruke forskjellige innstillinger, eller lagre, finne opplæringer, eller annet. Trykk på ESC igjen for å da fjerne den menyen. C vil gjøre at du tar et bilde, mens V vil gjøre at du kan ta et opptak. Hvis vi for eksempel går litt unna huset, og så ønsker vi å gå tilbake til det, så kan du da trykke Shift pluss Enter for å enkelt komme tilbake til huset ditt. Ctrl pluss 5, 6, 7, 8 eller 9, det gjør at du kan lagre ulike kameravinkler. Det er veldig nyttig hvis du for eksempel skal lage filmer til simmene dine. Trykker du på Tab på tastaturet ditt, så vil du da få opp et nytt kameramodus. Det som er veldig greit å tenke her, er at
Q vil gjøre at du senker kamera, mens E vil gjøre at du øker kamera. Med WASD så kan du da styre enkelt kamera I den modusen her. For å kunne zoome inn og ut kan du da trykke på pluss eller minus for å enkelt kunne zoome, eventuelt med scrollen på musa di. Så det var egentlig alle de kodene som jeg bruker mest, pluss de generelle som du kan bruke I spillet. Så jeg håper at du setter pris på at jeg har laget nok en sånn tips og triks video til deg. Og så det ikke noe problem å spørre om flere, hvis det noe mer du lurer på etter den videoen her. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!